sender jeg Anders ut for å hente resten. Vi starter litt grann opp. Den første parallellsesjonen her, den skal handle om flere ulike temaer. Det ene tema, det administrasjon. Det andre tema, det delegering. Så skal vi snakke litt om interkommunalt samarbeid og kommunale foretak. Så det blir mange ulike deltemaer i løpet av denne parallellsesjonen som går da fra 11:30 til 12:30 med en pause imellom. Vi begynner med administrasjon. Kommuneloven har i kapittel 13 5 bestemmelser om administrasjon. Det er svært få bestemmelser, ikke sant, som handler om administrasjon i kommuneloven. Og det er vel et uttrykk for at hvordan kommunene selv velger å organisere sin administrasjon, det er i stor grad opp til kommunene selv. Den viktigste personen og den eneste personen i administrasjon som kommuneloven pålegger kommunene å ha, det lederen for administrasjon. Og i dagens kommunelov så vil dere se at titlen der administrasjonssjef. Så vil det være opp til kommunene selv å velge hvilken titel de bruker, og det vanlig å bruke rådmann. Da kommunelovutvalget ga sin utredning i 2016, så foreslo kommunelovutvalget at det skulle bli en pliktig stillingsbetegnelse på den administrative lederen, nemlig kommunedirektør. Og det var fordi at man ønsket for det første å ha en titel som kjønnsnøytral, og at man ønsket å ha en titel som var lik i alle kommunene, så at man kunne kjenne igjen stillingstitelen på tvers av kommunegrensene. Det fikk litt blandet mottakelse i høringa. Det var mange som var enige i det. Det var en del som mente at det fortsatt burde være frivillig. Så da departementet fremmet sin lovproposisjon til Stortinget, så foreslo departementet at ja, vi skriver kommunedirektør i loven, men det får fortsatt være opp til kommunene om de ønsker å bruke kommunedirektør som stillingstittel på lederen for administrasjonen. Men det kommunedirektør som brukt i loven, og det det vi kommer fremover fra departementets side og andre til å kalle da denne lederen for administrasjonen. Som nevnt i stad, så det en ny viktig bestemmelse som ikke kommer til å tre kraft med en gang i paragraf 25.1, og det denne bestemmelsen om en ny og mer omfattende administrativ internkontroll. Det tema for en annen sesjon, så jeg går ikke nærmere inn på det, men det viktig å ha det med seg når vi nå snakker om hva som nytt for kommunedirektøren. Som også Øyvind var innom i stad, dagens kommunelov kan være litt uklar når det gjelder hva man kan delegere til kommunedirektøren. Det har vært diskutert og er litt uklart om man kan delegere prinsipielle enkeltsaker til kommunedirektøren og ned i administrasjonen. Den nye kommuneloven klinkende klar på det. Prinsipielle saker, prinsipielle enkeltsaker, kan ikke delegeres til kommunedirektøren. Og så, som vi skal høre mer om litt senere, nytt at det løpende personalansvaret for de kommunalt ansatte flyttes fra kommunestyret, som i utgangspunktet har det etter dagens lov. Mange delegerer det, men i utgangspunktet så det kommunestyret som har det løpende personalansvaret. I den nye kommuneloven så legges det da direkte i loven til kommunedirektøren. 13.1 kanskje da en av de viktigste bestemmelsene i kapittel 13, ikke sant? Der har vi hele katalogen av hva kommunedirektøren skal gjøre. Hva det kommunedirektøren har for myndighet? Hvilke oppgaver har kommunedirektøren? Og da det sånn at det fortsatt vil være sånn, ikke sant, at kommunestyret skal ansette kommunedirektøren, sånn som de gjør i dag. Det kan ikke delegeres. Så kommer det egentlig på rekke og rad i paragraf 13, andre ledd, tredje ledd og fjerde ledd. Vi snakket litt om struktur og sånt da, ikke sant, i loven. Andre, tredje, fjerde ledd, da får du de viktigste oppgavene til kommunedirektøren. Lede, utrede, iverksette. Og i andre ledd så ser vi denne helhetlige ledelsesansvaret som kommunedirektøren har.
og som også Øyvind var innom her I stad, fordi han snakket lite grann om når kommunestyret skal gi beskjed, skal legge føringer, stille forventninger og så videre til kommunedirektøren, så det viktig at det gjøres på en måte som god I formen. Derfor det tydeliggjort I den nye kommuneloven at kommunedirektøren da skal lede den kommunale administrasjonen med unntak som følger av lov selvsagt, og innenfor de instruksene, retningslinjene eller påleggene kommunestyret gir. Her har vi det rettslige grunnlaget som Øyvind var innom I stad, ikke sant? Når kommunestyret skal stille føringer til kommunedirektøren, gjør det I form av instrukser, retningslinjer eller pålegg. Så det også sånn at utredningsplikten I stor grad videreføres. Det kommunedirektøren som har ansvar for at de sakene som legges fram for folkevalgte organer forsvarlig utredet. Sånn det fortsatt I den nye loven, så presiseres det også at denne utredningen som kommunedirektøren gir og legger fram for de folkevalgte skal gi et faktisk og rettslig grunnlag for å treffe vedtak. Dette med på å tydeliggjøre at kommunedirektøren har et selvstendig ansvar for saksframlegget, og at kommunedirektøren har rett og plikt til å legge fram et saksframlegg som kommunedirektøren mener dekkende både på faktum og på juss og på andre viktige ting som kommunedirektøren mener at det folkevalgte organet må være oppmerksom på. Det kan jo være sånn, ikke sant, at de folkevalgte ønsker et tema litt dempet I et saksframlegg, eller de ønsker noen elementer tatt inn I et saksframlegg. I utgangspunktet så det kommunedirektøren som har herredømme over dette saksframlegget. Det kan I alle fall ikke være sånn at et politisk press skal få kommunedirektøren til å unnlate å ta inn opplysninger som kommunedirektøren mener viktig å ha I dette saksformlegget. Og der paragraf 13 viktig. Så trenger det ikke være sånn at nødvendigvis lurt at kommunedirektøren ikke hører på hva politikerne ønsker at skal belyses. Men så lenge politikerne tydelige på at de ønsker at et saksformlegg skal ha med seg det og det og det, at de for eksempel treffer et vedtak da, I en retningslinje. Ja, så skal kommunedirektøren kunne ta inn det. Men det skal ikke være sånn at politikerne påvirker kommunedirektøren til å utarbeide saksframlegg som kommunedirektøren ikke selv står inne for. Den tredje oppgaven, iverksette. Kommunedirektøren, administrasjonen skal da iverksette de vedtakene som folkevalgte organer treffer. Nå presiseres det I loven at det skal gjøres uten ugrunnet opphold. Det gjøres nok I stor grad også I dag, men da en liten sånn presisering i lovteksten. Så det også en ny presisering som sier at kommunedirektøren skal gjøre de folkevalgte oppmerksomme på faktiske eller rettslige forhold som har sentral betydning for iverksettingen av vedtaket. Og det kan være tilfeller, ikke sant, at man har hatt en sak oppe I kommunestyret. Kommunestyret har truffet vedtak, og etter at vedtaket truffet, kommunedirektøren skal iverksette, så kommer det nye opplysninger fram. Opplysninger som har sentral betydning for iverksettingen av vedtaket. For eksempel kan det være at kommunestyret ikke var klar over, eller administrasjonen ikke var klar over at da vedtaket ble truffet. Så ville dette vedtaket innebære et brudd på EØS-avtalens regler om offentlig støtte. Hvis det noe kommunedirektøren I etterkant blir klar over, ikke sant, at det effekten, virkningen av kommunestyrets vedtak, ja, så må kommunedirektøren gå tilbake til kommunestyret, legge frem saken på nytt, og så får da kommunestyret selv, ikke sant, vurdere hvordan de håndterer de nye opplysningene. Det gjelder da rettslige spørsmål, det gjelder også faktiske spørsmål, ikke sant, som har sentral betydning for iverksetting av vedtaket. Hvis kommunestyret har vedtatt å bygge ny skole der og der, og så kommer det fram senere at grunnforholdet tilsier at det ikke mulig å bygge en skole der og der,
Da må igjen, ikke sant, kommunedirektøren gå tilbake til kommunestyret, legge frem disse opplysningene og gi kommunestyret mulighet da, til å treffe et nytt vedtak på bakgrunn av disse oppdaterte saksopplysningene. Inhabilitet for ansatte, det også et tema da, i kapittel 13 i loven. I dagens lov så har man en bestemmelse som sier noe om inhabilitet både for de ansatte og for de folkevalgte. Nå disse splittet opp, sånn at den inhabilitetsbestemmelsen som gjelder for de folkevalgte, den ligger i paragraf 11-10. Inhabilitet for ansatte, den ligger i paragraf 13-3. Her det ikke noe nytt. Dette en videreføring av dagens bestemmelse, men grunnen til at vi allikevel har tatt med den på disse dagskursene, det at vi har inntrykk av at dette en bestemmelse som kanskje ikke så godt kjent. Og særlig handler disse habilitetssakene handler særlig om saker hvor man har et vedtak, kommunen treffer et vedtak som kan påklages, men det kan påklages bare internt i kommunen. Vi har altså ikke de situasjonene hvor man kan påklage vedtak til staten og fylkesmannen. Da kommer ikke disse reglene til anvendelse. Men for eksempel, når en kommune får søknad om barnehageplass, så treffer kommunen et vedtak. Hvis man treffer et vedtak som søkeren ikke fornøyd med, så kan vedtaket påklages. Det påklages ikke til staten, men internt til kommunen. Og da må man være oppmerksom på disse habilitetsbestemmelsene. For den som da har vært med på å behandle søknaden i første instans i kommunen, ikke sant? Som sa, som la til grunn, eller som bestemte, vedtok at barnet ikke fikk plass i Spretten barnehage, men i Knerten barnehage. Den ansatte, den må passe litt på når saken kommer på nytt som klagesak. Når saken kommer som klagesak, ikke sant? Så vil jo underinstansen i kommunen skulle se på vedtaket på nytt. Så den ansatte kan jo selv vurdere om man ønsker å opprettholde vedtaket eller ikke. Hvis man ikke ønsker å opprettholde vedtaket, men skal løfte saken til kommunens klagenemnd, som ofte formannskapet, eller en egen kommunal klagenemnd, da kan ikke den ansatte være med på å forberede saken for formannskapet eller klagenemnden. Og det det viktig at man husker på. Yes, da skal Cecilie fra KS-advokatene fortelle mer om denne lille nyvinningen, nemlig kommunedirektørens personalansvar.